Anbefalt aldersgrense på denne videoen 15 år og oppover. 3, 2, 1... Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på lørdagskevisten. Hello. Hello. Ja, så driver du og tittet på enderøret ditt. Ja. Ja. I dag, vi klarte ikke du, vi måtte vise frem. Denne her har snublet inn i modder.us. Fabelaktig tøff bil. Dette her slik jeg liker. God gammel golf. Ja. Denne her laget av den modderen som dere kan se her. Sheriff Robert. Det ikke så mye du kan gjøre på den. Du kan velge om du skal ha skilt i litt forskjellige utgaver eller ingen skilt. Også med eller uten henger da. Hengekule. Fargevalg. Kjempestort. På det med på bil og på felger. Så her kan de kan egentlig sette opp bilen slik som de kan vil ha den selv. Det eneste jeg kanskje synes den mangler, hvis det skal være slik pirk-pirk, så hadde jeg synes det hadde vært rolig å ha simpel lyse på. Ja, og to dørs. Ja, det med hadde egentlig vært veldig fabelaktig. Interiøret som de kan se, skinn, beige skinn, det kunne vært litt annerledes. Hvis vi setter oss inn i bilen, så ser vi her. Vi har den nostalgiske GTI-stripa. Han er vel egentlig ganske fotorealistisk på det jeg har vært vant med å se på disse gode gamle golfene. Ja. Og lyden på den kunne vært litt annerledes da, men greit nok. Hva er det, sier du? Are you broken today? Yes. Så, artig bil. Kjempeartig bil. Jeg synes det var på tide, høy tide, at noen lagde en sleke. Dø! Ikke bølk bilen min, du! Så det vi skal gjøre nå, vi kjører ut på den normale Gesselturen. Å, jaså, du. Nei! Fy for da. Dø! Jeg skal ta den hengerkula di. Og så går den gutt da, han akselerer noe voldsomt. Se på nakbar nå. Du stoppet meg! Fy for at det går an. Og så er det faktisk veldig bra tillaget. Barna Bernt! Hvordan gikk det? Det gikk bra, vet du. Ja, så der er du, ja. Det er akkurat skutt å si når Nappar tok tå på månetur. Så hvis du ser på fysikken på hjula på noe slags, så er det faktisk bra vandring på dem foran og bak. Og det er fjøra gøtt, så jeg kan tenke meg at når Nappar landet, så var sikkert dekka omtrent inne i bilen. Det er en vant til å se. Det er blitt. Åja, der ja. Ja da, jeg så det herifra. Det er bare god fjøring på deg. Og så er det jo... Og så er det jo da lys da. Fullt lys, tror jeg kanskje? Ja da. Fullt lys er det på den, men det er ikke koda som vanlig fullt lys. Det er koda som arbeidslys bakover. Men det lyste bra. Tut. Det er det i bøtter og spann. Så vi holder følge med Nappar her. Nå ser de ikke han med da, i kjøringen min her. Når vi treffer disse humpatten, så ser de ikke han jo at hjula er jo helt... ja. Helt fantastisk. Åja, du. Åh, 170 snart. Map-enden! Bremser var det ikke så voldsomt det her. Det var en bom her også. Ja, og så er det enden på mappet. Åja. Må nok anti ta høyre eller venstre. Altså, ja, du skulle dit, du. Først i fronten min. I'm coming after you. Åh, da var hull der. Hello! Jo, flate! La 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 la.
Nei, du! Fy faen! Bilen min! Fy flate! Stakkars bil! Du vraka min bil! Du skal inn her, ja! Hvordan gikk det? Jo da, jeg landet på hjulet! Det er mange rundt omkring som ser en slik god gammel golf og får sikkert vondt i hjerterota, selv om dette her bare er et spill. Ja. Se en klassiker blir behandlet sånn. Den som kjører derby, vet du. Så der. Det der gikk! Nei! Jeg er helt bra på swinging, da. Jeg så ikke meg at det kom til å hamne i elva ennå. Men det gikk bra. Akbar havna sikkert i elva. Nei. Å nei. I'm coming. Du skulle... Ja, bilen klarte å holde seg der. Oi, altså! Jo, du klarer akkurat ikke å ta ned. Oi, Gud! Fy flate. Oi, altså, ja! Du! Tittende triks! Hvor er det å ta den? Der er du, ja. Nei, flate. Bomma akkurat. Oi. Right. Nå skal vi finne oss en god rettstreke bort der, og så skal vi ta et løp. Nå, nei, du! Au! Fy flate. Du! Akbar, der ja. Det sto fast på autoværen. Nei, men det var da voldsomt. Sånn. Vi prøver igjen. Hvor er vi nå? Nå er vi... nede i enden. Borti her er det rette strekket, Akbar. Hvis vi stopper her... Oi, ja, du! Sånn, ja. Vi må så stå og likt, da, så det ikke blir noen sju startgreier. Og så, nå skal vi kjøre herifra, og så kjører vi i... enden til det krysset bort på er rett ved jord nummer 6. 3, 2, 1. Dø! Det er joksemaker jeg så deg, vet du. Det er du som svinger da! Nei, nei. Flate. Nei, nei, nei. Jorden din er jo ikke... Morda, Bernt! Hvordan synes du den joksen utgasset? Bra, den! I liten tid... Du som jukser, ikke jeg. Nei, nå må du slutte der. Det er du som jukser. Du sa over, ass. Jeg vant. Derfor du jukser, ja. Nei, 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 nei. Jo. Nei! Flaten! Bortatt over her, da. Hei, du! Du? Ja? Nå, joksepave her. Se her nå, Akbar. Se her nå. Hvordan fikk du til det der? Fortøyskatt. Du! Skjønne. Her er det en fin kant. Nei! Hvordan er det her? Nei! Flate, jeg hadde bare ikke betalt hjelpe nå. Jeg skulle hoppe. Skal vi se. Der har vi en fin kant. Jogge, skal den bilen her flygge? Så her, ja! 3, 2 og... Det var mappen dupe igjen, men han hoppet godt nok. Magaplask. Og ned. Jo.
Hvordan syns du den gikk, pudding? Bra. Hvor er du? Det var alt. Jeg bor bort i siloen. Bort mot bensinstasjonen. Der er du, ja. Jeg kommer etter det. Hva er du driver med? Flate. Bølka er jo. Åja, ja, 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 ja. Det gikk bra. Å, skal vi hoppe? Look at me now! Nei, elva! Bom, bom, bom! Blum, blum! Nei, flat! Åh, nei, ball, ball! Åh, det der var genialt, ass! Hvor var jeg nå? Der var jeg. Åh, jeg skal prøve å komme meg over at jeg kommer da. Åh, pum! Yes, jeg kom opp! Så må jeg finne alt nok bare. Der er jeg. I see you, I see you! Njom! Oi! Du, hvor kjøtt bil du har da? Jeg trodde du hadde nettopp hadde vasket den, jeg. Nei. Må du få kjøre ned på gården. Åja, så ja! Lyktestolpe! Vinglekjøring! Åja. Åh! Nei! Så her er mer hopp. Hvordan fikk du til det der? Helt bra ting. Du, nå setter jeg meg fast med. Nei, du kom jo på noe da. All because of out. Nei, nå må jeg på brua. Så må han jo ta en liten offroad-test på den, slik skikkelig. Kjøre inn i skrøven da. Ja. Dø! Åh, den der var underholdningen, ass. Jeg skal fortere bort. Nei! Åh, hold på å kjøre ut deg selv. Du kan møte deg borte ved bommen. Åh, nye kallenavnet til Nakbar i dagens episode kan dere bare bade han, da. Ha, ha, ha. Ja! Tjokki. Nå står du kall... Nei, flate! Du! Åh, ja. Jeg har så mye tårer i øyegutten etter at jeg satt og skrattet. Fy flat. Åh. Må se da. Jeg hjelper deg opp. Jeg har hatt en god del slik gamle golfa, så jeg vet faktisk at det er ganske god til å ta seg fram på egentlig førårslekk. Aldri stått fast med golf. Der. Rett opp! Ja! Du, nei, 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 nei! Akbar! Akbar! Flate! Dø! Gå opp her nå. Sånn. Så må vi stoppe midt i bakken. Og tok i gang. Nei! Flate, ass. Han tåler mye av bilen, da. Ja, ja. Svinger til jeg ser... Nei, men! Da er jeg i hvert fall identisk sterke, da. Dø! Flytt den der egget ditt! Dø! Ja. Er du galen i dag? Altid. Wait! Slår, ja.
Kom over, så bare det, du. Men en ting vi ikke har... En ting vi ikke har testet, da. Og det må vi jo nesten gjøre. Så jeg må ta og så dø i sekundrymmet. Au! Vi må kjøpe inn en henger. Som kan bruke på bilen din. Skal vi se... Så. Bye. Yes. Nå skal vi se hvordan bilen til en apparegut legger. Da tar vi seg henger. Jeg var så dum at jeg ikke hadde pengefester, da. Står du fast? Ja. Pjom, pjom. Åh, grinn. Stolpe! Skal vi sjekke nå om det er punkt? Fy flate! Skal vi sjekke om det er punkt uten at det er hengerfeste på bilen? Nei, det er det faktisk ikke. Det er bra. Da har han gjort det rett. Så der, ja. Du! Hei, Per! Hvordan... merker han egentlig noe særlig på at du har ringen? Nei, egentlig ikke. Nei, for det ser ut som at du var noe bedre stygge og kjapt i akselerasjonen vel, ass. Ja, ja. Hjelp deg litt, ja. Bø! Nei, flate! Alt det går an. Where are you, dude? Åja, der, ja. Ikke dutt på meg, du! Ja. Hvor er det du vil kjøre med den hengeren din? Over brua, eller? Ja. Kjør først, du. Nei. Jeg vet ikke hva du pønsker på, da. Nei, nei. Jo, jo. Men, jeg er lur. Åh, oh, du, nei! Åh, fy flate. Den vil ikke være av meg. Nei, jeg kjemper på butikken. Oi, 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 oi. That was very, very fun. Det var nesten så jeg klarte å tulle til min egen bil. Oh, hello! At det går an, ass. Ja, kom igjen når du så langt, da. Hva heter det, da? Ja, jeg faen. Skikkelig humor i den bilen her. Han er liten, han er stabil, han fungerer. Ingen feil på han, whatsoever. Som dere ser her, på konsolen min, så er denne helt errorfri. Jeg vet ikke hvordan din er som har påhenger og slik. Helt feilfri. Helt feilfri, ja. Ja, men det er jo slik det skal være. Ekte mod. Yeah. Mod, ei! Sånn. Skal jeg parker her, jeg. Altså, dette var moro. Jeg anbefaler dere hvis dere kan ut etter å ha en litt humoristisk bil og bare fise rundt og drive med delk, så er dette her vegen å gå, altså. Og... Så der, ja. Fullslapp hengeren. Det er god, gøtt grep på dekka på. Du, bilen min! Ja, ja. Akbar! Fy flate. Ja, noen har takboks, men jeg har akbar på taket. Ja, ja. Det er noe som er så heldig. Nei. Ja, og så er det en ting til. Hvis vi ser her. Nei, jeg får ikke gjort det med tanke på bilen din står oppå. Nei, vi har ikke tatt inn passasjerskriptet. Det er Universal Passenger inn. Ja. Det var jeg som hadde glemt å aktivere det i dag. Så her kan dere ha andre kompiser på tur. Det er plass til 3 pluss sjåføren. Ja. Så da kan dere ragge og ha det moro. Så på en skala fra 1 til 10, så får denne her en 8 til meg. Ja, han får en 9 av meg. 9, ja. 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 Jeg kunne bare, oi, når du parkerte på taket mitt, så ble min senka. Det var faktisk kult. Ja, ja. Hadde den hatt IC-kontroll, simpel lyse, og litt slik pitte, pitte litt transmotteri, så hadde den hatt en zoneklar 10'er ifra meg, altså. Det er ikke tull.
La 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 du... Nei. Fy for da. Dette får ikke polert ut av. Nei. Ja, og så hadde jeg nok glatt kunne brukt denne her som slik... Wow! Fast bil på garnet, egentlig. Morna! Du skal med bilen min nå. Vi skal vrake han. Akbar? Fy flate! Så bomba han! Åh, du! Hei, du! Du kommer ikke ut av bilen. Hvordan fikk du til å henge her? Det er det beste jeg har sett. Klarer å meste jeg, vet du. Du får ta sånn og skippe i tasjon. Dette er jo et punkt du bare kan hoppe til. Grain elevator. Fy flate. Se på bilen min. Se der, ja. Og det beste var når du bare skulle gå ut av bilen, sånn. Og så skulle du gå ut. Se her. Du ser beina ute. Ja. Åh, ja. Nei, men noe for mye Jesus for i dag. Nå har vi hatt over 20 minutter med tullatt, og det... Ja. Det har vært en slik skikkelig humorbasert serie, men vi viser frem gode mods da, så jeg håper de kan være for noe. Du? Ja? Se på skiltet deg. Skiltet? Ja, nå skal jeg sende deg på nødslott. Nye. Ja, nei, men da tror jeg Nattbar skal få si ha det, og eventuelt god helg først, det. Well. Yes. Frem til neste gang, sier takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra!